Lyset et av arkitektens kanskje viktigste verktøy. Men kravene til solskjerming går ofte på bekostning av husets uttrykk og arkitektens intensjoner. Ettermonterte persienner og andre løsninger bryter med fasaden og kan oppleves forstyrrende. Dessuten hindrer de ikke bare solinnstrålingen, de stopper også store deler av dagslyset. NorDan Screens solskjerming laget på arkitekters premisser. Solskjermingen monteres på vinduet allerede på fabrikken, og på byggeplassen integreres løsningen i fasaden. Byggeforskriftenes krav til lysinnslipp tilfredsstilles, samtidig som man innenfra har god sikt mot utsiden. NorDan Screens monteres øverst på vinduet. Den værbestandige motorkassen rommer i tillegg til den perforerte screensduken, også motorene som styrer solskjermingen. Styreskinnene går i vinduets høyderetning. En påsveiset glidelåsløsning på screensduken fester den til skinnene langs hele høyden på vinduet. Det gjør at solskjermingen tåler vindstyrker opp mot sterk storm, før den bør deaktiveres. NorDan Screens leveres i to utgaver. Den ene kan styres manuelt med en medfølgende trådløs bryter eller mobilapp, mens versjonen for prosjektmarkedet kan kobles til ulike automasjonssystemer, som KNX. Det også mulig å koble til vind- og lyssensorer for smart håndtering av solskjermingen. Både motorkasse, styreskinner og screenstuk leveres i flere farger. Hver installasjon av NorDan Screens tilpasses vinduene, slik at både dimensjoner, farger og funksjonalitet harmonerer med det helhetlige uttrykket. NorDan Screens. Steng solen ute. Slipp dagslyset inn.